sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik, og opp igjennom min oppvekst så har jeg spilt utrolig mange spill, men det spillet som jeg garantert har spilt mest er Minecraft. For ifra og med den gangen jeg fikk min første laptop, så har Minecraft vært med meg gjennom hele oppveksten. Jeg har så spilt Minecraft en eller to ganger i uka eller flere i mange herrens år. Og der har jeg bygd utrolig masse, jeg har gravd utrolig masse, og ikke minst, jeg har lært ufattelig masse av å spille det spillet her. Så i denne uka her så har jeg blitt helt hekta på å bygge i Minecraft. Og jeg har jo bygd ting i Minecraft gjennom helt siden jeg starta, og har alltid vært glad i det. Men jeg har fått skikkelig mye inspirasjon i denne uka som har vært her nå, at jeg har lyst til å vise dere det første Minecraft-huset jeg noen gang bygd. For jeg husker det nemlig at jeg da satt på PC-en, jeg var inne på Minecraft sin nettside, og jeg da spilte det på browseren siden det enda ikke hadde kommet ut en launcher for det ennå. Og det så blant annet sånn som det her ut, bare at det var en skog som gikk nedover hele her, og det var en øy ut på vannet som jeg selvfølgelig da hadde. For at min teori på det var at jeg ville bo på en øy, for da kunne ingen zombies komme og drepe meg. Så det jeg i alle fall husker, det var det at jeg hadde huset mitt. Skal vi se, det var ikke så veldig stort, men det var selvfølgelig, sånn som alle sammen begynner husene sine med i Minecraft, det var selvfølgelig firkanta. Så jeg hadde jo selvfølgelig vegger, og jeg husker at jeg hadde glass, akkurat sånn som det her, gjennom hele huset. Det var det som var liksom, det var greia da, for jeg skulle ha mye lys, skulle jeg. Og som jeg sa, så var jo huset mitt, det var rett og slett, det var ikke noe stort i det hele tatt. Så det var jo også mitt første hus, det var jo en av de første gangene jeg hadde spilt Minecraft, hvor jeg da bygd selv i survival. Og det som jeg husker veldig godt, var jo det at det var jo ikke mer enn større enn to blocks, så du fikk jo nesten ikke noe rom å gå på i det hele tatt, så ble jo nesten innesperret da, i dette huset her, for å si det sånn egentlig. Så akkurat sånn som det her, var det huset mitt så ut til å starte med. Akkurat sånn her husker jeg det var, kanskje akkurat samme størrelse sånn, men det var i alle fall i noenlunde i samme størrelsen, og akkurat samme sånn som her. Men greia med meg, det var at jeg visste jo ikke om noen farms, jeg hadde jo ikke kuer, jeg hadde jo ikke dyr som var på øya mi. Så jeg måtte jo pendle med båt frem og tilbake, og så husker jeg bare et fjell på andre siden, husker jeg, som jeg dro, for der fant jeg en mine, en cave da, fant jeg. Som jeg alltid gikk ned til. Og siden at jeg måtte jo pendle frem og tilbake fra alle sidene, så måtte jeg selvfølgelig ha en båtstasjon, husker jeg. Den skal jeg ta og lage nå. Det var jo ikke bare det, skjønner dere, for det var, jeg hadde en andre etasje her også. Men her så var det en båtstasjon, men det er ikke det jeg skal frem til. Det jeg skal frem til var at her var det da en trapp som gikk opp. Gjorde det. Og det var også noe spesielt med trappa her, for at den hadde glass over seg fra når jeg kom på andre etasjen, husker jeg. Så minnene, de begynner jo selvfølgelig å strømme på med en eneste gang. Og det jeg har tatt nå, det jeg har laget andre etasjen. Jeg har da laget den her lille båten her, hvor jeg hadde mine båter i. Og jeg laget, og jeg har selvfølgelig laget trappa da opp til andre etasjen, som da var inn her. Men det jeg gjør nå, det er å ta og bygge et lite glass over her, for jeg husker nemlig det at jeg skulle ha et drivhus på taket. Sånn som her, for at jeg tror jeg husker det var i alle fall med forbindelse med skolen, hvor jeg hadde lært om drivhuseffekten og generelt drivhus med sånn gartneri og sånn her. Husker jeg, da skulle jeg selvfølgelig ha det samme på huset mitt i Minecraft, men det så noenlunde sånn her ut. Men det som jeg synes er morsomst her da, det er jo andre etasjen egentlig. For jeg var jo selvfølgelig en veldig artig kar, og jeg hadde jo livlige fantasier på den tida. For jeg husker det nemlig at jeg hadde også en balkong, hadde jeg. Og den gikk hele veien, vet du. Den gikk hele veien her. Og den var jo selvfølgelig, skal vi se, jeg lurer på litt om, jeg hadde den sikkert bare med fence egentlig, tror jeg. Sånn som det her. Jeg hadde vel ikke noen blocks enn sånn, jeg hadde den bare sånn her, for det her var liksom my balcony. Her var min balkong, var den. Og inn her, vet du, det her jeg synes er det morsomste, for det her husker jeg så utrolig godt, for det, jeg synes det egentlig er superartig når jeg tenker tilbake på det, at jeg hadde en åpning her da. Her hadde jeg en åpning, og da lurer jeg sikkert på, hvorfor i alle dager hadde du egentlig en åpning her, Fredrik? For oppå her, så hadde jeg mitt smelteri, eller hvor jeg smelta ting da, for å si det sånn. Her var det, jeg måtte gå opp,
for å da bruke furnace. Men det var ikke alt, selvfølgelig. Fordi at jeg orket jo ikke å pendle lenger med båt fra når jeg skulle til fastlandet. Så det jeg satt opp da, det var selvfølgelig, jeg satt opp en togbane. Så skal vi se, den var jo selvfølgelig bygget av cobblestone, hvis jeg husker riktig nå. Det var han, hele greia har fått bygget av cobblestone, så den ikke skulle ødelegge parketten, husker jeg. Her har du Nordavind tilbake. Gudene vet egentlig hvor lenge siden det er. Så den gikk jo opp hit. Jeg tror faktisk den gikk lengre inn i huset her. Jeg tror faktisk den gikk helt opp hit i jorden. Så startet jo her, og så plasset jeg på den der, og så gikk jeg nedover. Og så kom jeg da selvfølgelig på tilbake til da fastlandet. Sånn som selvfølgelig her. Og så når jeg skal hjem igjen, så trykker jeg selvfølgelig her, og så kommer jeg tilbake da til huset mitt. Og det ble jo en løsning som jeg brukte faktisk veldig ofte også. Men jeg synes det var liksom litt artig med rekombinasjonen med at jeg måtte liksom gå opp her for å da smelte da. Jeg synes det var litt morsomt. Og så hadde jeg glass her. Husker jeg, så hadde jeg sikkert glass her også, hvis jeg husker riktig. Men det er i alle fall noe i den duren der da. Var det. Så nå dekorerer jeg egentlig bare for å se det litt mer sånn at det er liksom en plass hvor du må bruke furnissen, skulle jeg si. Må bruke den der. Men vi kan jo gå ned til underetasjen. Først jeg skal ta gjøre noe, jeg har plasset ut noen båter. Jeg hadde også en dør inn hit da, for jeg skulle selvfølgelig ikke bli kullfrukta. Her nede hadde jeg jo også en dør, og så hadde jeg selvfølgelig mange båter her. Den var jo ikke så stor på den tida, men det her er jo litt min illustrasjon på hvordan den var, så det var å gå inn her, og så var det å gå inn til neste dør. Og her hadde jeg selvfølgelig funnet, etter hvert så hadde jeg hadde funnet ull. Så hele underetasjen her nå, den dekte jeg jo selvfølgelig med ull, gjorde jeg. For det var da på en måte mitt teppe. Ikke nok med det, men jeg skulle jo også ha sittegruppa selvfølgelig, for folk måtte jo sitte, ikke sant, hvis de skulle komme på besøk til meg. For hvem skulle det liksom? Hvem skulle painting, så oppdaget jeg at det var i Minecraft, så jeg var selvfølgelig ivrig med plastrute. Selvfølgelig var det et hjem to lang, det var en, men det var jo... Hvorfor sånn det er bare to, egentlig? Det må jo være feil, da. Hvis jeg... Du kan ikke plass... Jo, du kan jo. Men her skjønner jeg bare to. Hvis jeg skjønner, da ble jeg en her. Så jeg husker jo at jeg hadde jo paintings på så og si nesten hvor enn jeg var. Eller hvor enn på hver eneste sånn søyle som det her da, husker jeg. Det var det liksom. Det var paintings på hver eneste. Og ut her så plasserte jeg jo gravel og fence. Så det så jo sånn her ut. Jeg skulle ønske alle sammen hjertelig velkommen til huset mitt. For dem som hadde lyst til å komme bort til meg. Og kistene. Hva heter det? Det heter chest, vet du, på engelsk. Kistene de hadde jeg faktisk på det rommet her. På det rommet som er her nå. De hadde jeg opp mot veggen her. Det var på en måte sånn som det her var. Her var da kistene mine. Crafting table også, det husker jeg. Det var jo faktisk, det hadde jeg jo overalt på huset. Det hadde jeg jo her og her. Det hadde vært eneste hjørne nesten. Det husker jeg veldig godt at jeg hadde. Det var crafting table, sikkert det jeg hadde her i stedet for det her, vet du. Jeg tror det var mer sånn som det her egentlig hadde. Sånn som det her, det var craftable overalt. For skulle jeg craft noe, så hadde jeg det. Eller så var det her liksom. Men i alle fall, om jeg kommer mye lenger enn det her, det husker ikke jeg. Men jeg husker i alle fall at det her, sånn som det her, så i alle fall mitt første Minecraft-hus ut, som jeg da har spilt på Minecraft-luncheren. Kan ta litt omvisning da, så jeg vil så alle sammen hjertelig komme til visning til mitt første Minecraft-hus, hvor vi har inngangen her. Og vi har selvfølgelig en nydelig teppe, vi har sittegruppa, ser meg som en limo sin, egentlig en liten limo sin, men den også. Og sittegruppa, kan åpne døra her, her har vi da båtplass, hvis du ønsker da båten din, yachten din, whatever. Opp her så var det drivhus, her hadde jeg da selvfølgelig hvete. Hadde ikke kommet noen poteter og gulrøtter på den tida, vet du, det er lenge siden. Og så her inne hadde jeg kista mine. Jeg hadde også her hvor jeg smelte ting, min railway som gikk til fastlandet. Og så hadde jeg selvfølgelig balkongen min. Hadde jeg. Og sånn her var det mitt første Minecraft ut så ut. Så hvis du likte videoen, så gjerne legge en tommel opp, gjerne og kommenter i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Ellers så får du ta og like Facebook-siden min. Du får ta og følge meg på Instagram. Og du får ta og legge meg til på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen som gjør det her så mye lettere enn deg. Jeg står og forteller det til deg akkurat nå.
Så får du også ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen selvfølgelig med en ny video. Ok, jeg håper litt videoen her. Ha det bra.